Hei, jeg heter Kim Fangen. Nå står jeg foran Arcana, auksjonshuset i Deauville. Norsk forening for fullblodsavel planlegger en tur hit 2. til 6. desember. Da er det auksjon over 3 dager, breeding stock sale, hoppe- og følgeauksjon. Hovedmålet med turen er å få med seg noen gode avelshopper hjem til Norge. Og hvem vet, her kan du kanskje legge grunnlaget for å få deg din egen storløpsvinner. Hestene i Normandie har hatt de aller beste oppveksttilkår. Nå befinner jeg meg på Arras de Chantemire, som er en av mange stutterier i området. På turen skal vi også besøke pretrener Philippe Barat, som er en som har hestene fra de er åringer til de skal gå i ordinær trening. I tillegg skal vi besøke en av Europas ledende forskningssentre på hest, Ciral, og selvfølgelig mange andre stutterier. Welcome to France. My name is Pierrick Rouxel. I am the manager of a stud farm in the southwest of France called Arras de Molpaire. I'm a member of the board of the French TBA, the Syndicat des Éleveurs. I'm also a member of the Vendors Committee of Arcana, who is our leading sales company. The December sales at in Deauville, the Arcana, the December sales, is a very important moment in the life of all breeders, but more and more for international breeders. During these sales on a 3 days basis, there are more than 1,500 mares, foals, fillies out of training, which are on the market. It's getting a very international gathering now in Deauville, and I think it's an opportunity to buy French but also international bloodlines at very, very fair prices. And as we say in French, bienvenue en France et à très bientôt. Dere er med andre ord hjertelig velkomne. Og som Pierrick sa, så har du nå muligheten til å skaffe deg en avelshoppe med de beste blodslinjene. Og i tillegg til dette så er Deauville en fantastisk by som kan by på god mat og mye, mye, mye mer. Da håper jeg det er mange som melder seg på. Så ses vi. Ha det bra!